Jeg kan godt begynne. Jeg har ikke funnet akkurat noe som passer meg veldig godt, så jeg har nødt til å bare trekke igjen. Du har ikke valgt Harry Potter som Stine foreslår her? Jo, kanskje jeg tar Harry Potter da. Du tar Harry Potter, du kaster deg på. Harry Potter, men han ja. Det er helt freestyle dette her, kun freestyle. Ikke sant? Vær så god. Da begynner jeg. Bitch. Tore. Punt. Potter Harry, han som i historien om eventyreren som reiser. Han trollmann, han har tatt med seg alt i bøtter og spann og reiser til trollmannsskolen sin, der han lærer seg triks og hint og vink om å trylle bort ting og fly på kosteskaft. Nei, ikke hekseaktig, men på en trollmannsvis. Ja, han blir vist som en trollmann, han, når han ferdig på den rare skolen han går på. Han Harry Potter, ja, han verdenskjent, for han tryllemann. Det er det beste jeg har hørt på lenge.